Skyldfølelse er det du kjenner når du har gjort noe galt mot noen, og du vet det. Skyld er ment å få deg til å reparere det du har gjort av skade på en viktig relasjon. Det er nært beslektet med følelsen av skam, men er gjerne mindre intens. Men i motsetning til skam er ikke ønske å gjemme seg eller forsvinne, men heller å nærme deg den andre, reparere, vise anger, si unnskyld eller hjelpe den andre. Dette handler ikke om å sikre deg at du ikke har gjort noe galt, men heller om å bevare eller gjenopprette relasjonen til den andre. Hvis du skal si unnskyld til noen du har såret, så er det derfor viktig at du faktisk viser genuin anger uten å ta for mange forbehold eller gi bortforklaringer, slik at den andre faktisk kan tilgi deg. Skyld er ganske vanlig som sekundærfølelse. Mange får dårlig samvittighet for følelser de har. Det kan typisk være å føle skyld for å ha blitt sint, for eksempel på en forelder. Da er det altså ikke snakk om skyldfølelse for å ha gjort noe galt, men for å føle deg sint. Hvis du blir sint og går til angrep på noen, så er skyld trolig en ganske god ting. Men hvis du får skyldfølelse for å ha følt som du følte, så er skylden sekundær. Man kan også kjenne mye skyldfølelse mot andre hvis du egentlig er redd for at de skal forlate deg. Overdreven skyldfølelse kan være ganske problematisk og gjøre at du setter deg selv til side. Som oftest skyldes det at du på ulike måter har blitt fortalt at andres følelser og behov er viktigere enn dine egne. Da strever du i så fall med å gjøre viktige ting for å ivareta deg selv, og kanskje også de rundt deg. En viktig motgift mot problematisk skyldfølelse er selvhevdende sinne og å stå opp for at dine behov også er viktige.